Father, it shall flow rivers, rivers, rivers of living water through your church. So we will loud declare your name is most high above all names. We will worship, we will glorify you. Oritia kilamasantros kirda basaya. You are most high God, the everlasting Father. You are truly. And we will praise your name. Praise your name. We will praise you in the church, Lord. We will praise you in heavenly places, Father, because your name is most high. Worthy to be praised, glorified. We will come before your throne. We will come before your throne with our songs of deliverance, with songs of freedom. Father, we come before you, we come before you. Hallelujah. Yes, your church is rising up. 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 It will mount up like the eagle and renew her strength. Father, we bless you. We bless you. We bless you. We bless you, and we know that the angels are around. Father, in one way they look at us, and they are in one way envious, because as we can praise and worship in the flesh, in this world with all its fragrance and fragments, Father, we can in our soul and mind lift up our limited bodies before your throne and melt together with the spirit world. And we will certainly bless your name. Father, we will bless your beautiful name. Shigirielo rapagalandeso. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Father, you are our Father, we praise. We declare your name is above all other names. Father, you are King of Kings and Lord of Lords. And you will rise. You will rise when the church is rising up. When your church is rising up, you will rise with her. Father, we bless you. Bless you, Lord. Father, inhabit your praises.
sacrificio que rapaidas y die. Holy, holy, and olai. Holy, holy, cardiesu para casa. Rasindi carno solo noi. Father, we declare that our eyes shall see, and then our ears shall hear, and our hearts shall receive. Father, and we will declare that your name will be blessed, praised, and worshipped through these days where we are gathering together for the higher calling, for the higher calling, for the higher revelation of what you are doing in the nations today, Lord. Hallelujah, hallelujah. Father, Father, you are welcome. You are warm welcome into our lives. We give you permission to do what you want to do, Father. May your will be done on earth as it is in heaven, Lord. Father, come forth in my life. Come forth in our lives. We declare this is the season. This is the divine purpose for every of the delegates to come before your throne, to come before your throne, to come before your throne. Hallelujah. Shididididie. Shididididie la masore. Holy, holy, holy. Kurnamasantidie lumia. Vi priser deg, Herre. Vi lover deg, Fader. Du er på dette stedet. Du er den mektige, allmektige, skaperen av alle ting. Det som var, det som er, og det som kommer skal. Og vi priser deg, Fader. Og vi gir deg retten i våre liv, Fader. La din vilje skje her på jorden, som i himmelen. Holy, hellig er du, Fader. Halleluja. Jeg tror vi skal reise oss som enighet. La oss prise hans vidunderlige navn. La oss prise ham. Palangarana Masaya Ilama Kordisi Tidie Sonaya. Vi priser deg, Fader, vi priser deg. Du er verdig lov, du er verdig prisen. Åh, vi priser, vi lover deg, Gud, Fader. Vi lover, vi vil signe deg, Fader, vi vil signe deg, Fader. Pigiora la massantroste di chi di Esonaia. Welcome, Holy Spirit. Vi ønsker deg velkommen inn i våre hjerter.
på dette sted, så Jesus kan bli herliggjort som vår far i himmelen. Kan bli løftet opp. Jesus er Herre. Jesus er Herre. Bare hengi deg til Gud nå. La den religiøse klamme hånden forlate deg. Bryt igjennom. Sett ditt hjerte i brand for Jesus. Set your heart in fire for the Lord. Set your heart in fire for the Lord. Break down every bondage. Show your love to our everlasting Father. Lift your hands. Løft hendene dine til Herren. Løft dine hender til Herren. Åpne ditt hjerte. Løft dine hender og pris hans vidunderlige navn. We will worship the only begotten Son, Jesus Christ. You are the Lord of Lords. You are mighty. We praise. We lift your name. We lift your name up in the name of Jesus. Oh, du er verdig. You are worthy to be praised. Du er verdig. You are worthy. Father, we come before your throne, far vi kommer innenfor ditt åsyn. Innenfor din trone. Before your face, Lord, we will come. And we will bow down before you, Lord, and say and declare, you are truly God, the Almighty One. You are the Almighty One. Du er den allmektige. Du er den ene. Holy, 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 holy. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Takk deg, Herre. Vi takker deg, Herre. Masito, holy, holy, holy. Holy. We praise you, thy Father. We praise you, Lord. We praise you, Father. In our weaknesses, Lord, give us a spark, Father. As strong as we are, so stark as we are, or so weak as we are, Father. So we will praise, we will praise, we will sing
praises to you, Lord. We will bring sacrifices of praises. Vi vil bringe innenfor deg, Fader, uavhengig om vi er svake eller sterke, så er du, Fader. Du er vårt tårn. You are our tower, Lord. You are our shield, Lord. Du er vårt skjold. And you are the gardener. Father, we praise you, we praise you, we praise you. Father, your name shall be lifted most high over the Nordic nations again, Lord. Like a shield that will protect, Father, utifra nasjonen i nord, Herre, så skal lovsangen lyde. Som et skjold og et vern skal det være, Father. Father, we praise you, Lord. We praise you, Lord. We bring sacrifices of praises. Vi bringer lovprisningsoffer inn for deg, Father. Shididiei. Shididiei. Father, we will come before you in spirit and truth, Father. Herre, vi vil komme framfor deg i ånd og i sannhet. To praise, prise, and honor. We will bring honor, we will bring ære til ditt navn, Herre. Derfor vil vi sette oss selv i brand. Yes, because we want to set ourselves in fire so your name can be honored. Father, on this earth today, rising up, an army is rising up. Oh, a mighty army is rising up, and make the army. Oh, prakirie la barado, shiriel de sonere. Purtie la masiria la masandi ende. Por la base. Out of the fire, out of the ashes, a mighty, mighty army is rising up. Father, we declare over the Nordic nations, Father, a mighty army is rising up. Utifra asken, utifra ilden, Father, Herre, så reiser du opp i denne tid, Herre, en mektig armé over de nordiske nasjoner. Killabe, pralani, ende, ende, yosiri, ala, maya, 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 maya. Kirie, sudi, endoli. Ippalangirie, sunaya. Father, it's an army of God. They are lifting their hands. They are grabbing to their sword. Pirie, ludiendo, liendo, la ne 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 ne. Mighty, mighty army. Speaking to the army, rise up and shine, rise up and shine. Vi taler til denne armé, stå opp og reis deg. Oh,
så Herrens lys skal komme over deg. Kyro lambo tyrien dolendien tyri. Mighty, mighty army. Chiririela sakara la masaya, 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 masaya. I think we have to come into that river right now. Come on. Jeg tror vi må komme inn i den elven akkurat nå av du reiser deg. Det en armé som reiser seg inn. Der bønnevekterne. Der apostoliske, profetiske bønnevekterfolket. Rising up. Can you hear it in the spirit? Can you hear it in the spirit? Kan du høre det i ånden? Kan du se for deg det? Det en mektig armé som reiser seg i nord. Jeg vil være en del av denne arméen. I want to be a part of that army, Lord. I will be a part. Shikidiela. Yes, I feel it's some people here that should come forth here. So, Janne Kristin, kom. Janne Kristin, bare kom og syng ut det du fikk i din hånd. Kyrie, Kyrie, Kyrie. Come, Holy Spirit.
come forth. Father, we just break the chains down in this place right now. You're breaking chains, Father. You're breaking chains, Father. You're releasing this army. Releasing an army for the nations, Lord. Fill your people with your presence, Lord. Let your presence raise your people here in this place. Kosho bete na tika na mai, na mai ne shika na mai, shaka na mai ta tika na mai. Kosho dobute tika na mai na mai, shira mai yeka shaka na mai ta tika na mai. Fill us, Lord, with your presence. Fill us, Lord. It's a new season. It's a new season for your people, and He's calling us to rise up. He's calling us to rise up. He said, "This is your time. This is your time." He said, "My people, awake." Awake, awake. This is not time for sleepers. Awake, awake. This is your time. This is the nation's time. Awake, hear my voice in the night. Be like the Shulamite woman and listen to me and open the door for me. Father, just let your oil pour on your people's head here right now. Let the oil from heaven, the water, the fire from the throne will fall upon each one right now in Jesus' name. Tokono wote takina mae, na mae kashika na mae, kosho wote takina mae kashika na mae, shaka na mae, shaka, shaka kosho wote takatika na mae, na mae shika na mae, Yesu na. Holy, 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 holy. Se for oss selv denne arméen, og at du skal se ut som en del av denne arméen. Besluttsomhet, målrettethet, at du har bestemt deg, så du ikke viker fra høyre til venstre, men at du går den rette beneveien fram. I feel that we shall do a prophetic act right now. If you want to be a part of that army, you have to look in your innermost man, innermost being, that you are a part of that army. You have to be focused. You have to be focused. Yes, it's good to see the Danish here coming in. Jesus. I think we shall do a shout. Jeg tror vi skal bare ha et herrop, a shout, like the army shouted in victory before they went into battle. Shall we do that?
sammen. Velkommen alle sammen. Welcome everybody. Kanskje du skal si velkommen til en time. Maybe you should welcome someone next to you. Vi ønsker deg også velkommen som følger vår sending. And you are welcome also who are watching our streaming. Det er godt å komme sammen. It is good to come together. I Herrens hus. In the Lord's house. Vi liker å prise Herren. And we like to praise God. Vi liker å være I hans vidunderlige nærvær. And we like to be in his wonderful presence. Det det beste vi vet. It's the best we know. Men sannelig også. But also, så skal vi lære I enda større grad we will learn in å være I det seiers- og krigsropet. We will more learn to be in this victory shout. For gjennombrudd. For breakthrough. Store gjennombrudd. For great breakthroughs. Så det på tide at vi reiser oss. So it's time for us to stand som up. Som en menighet. Like a church. Som trent I krig. That are trained to battle. Sannelig elsker vi å være I Guds nærvær. Because really, truly, we love to be in God's presence. Det det beste vi vet. It's the best we know. Men sannelig, but truly, så kjenner vi også we can also feel at det godt. That it's good. Det sannelig noe som bygger struktur. It's something that's building structure. Når vi også kan være med og penetrere. When we can be penetrators. Så vi plutselig so that we suddenly helt uventet totally unexpected så treder Guds rike fram then God's kingdom is coming forth gjennom oss through us I oss in us og for et stort avansement and for a great advancement for Guds rike for God's yes, kingdom det var noen yes. av danske får vi høre våre danske yes, venner yes, let's hear our Danish friends oh! Hallelujah. Velkommen. Welcome. Jeg fikk en fantastisk velkomst I Danmark sist gang jeg var der. I got a great greeting while I was in Denmark last time. Og det var faktisk så fantastisk å høre det krigsropet, for jeg hører det en gang til fra danskene. It was so wonderful to hear that roar shouting. Let's hear it again. Og det som var fantastisk, jeg sier dere. And what was so wonderful, and I just say it. Jeg trengte ikke å oppmuntre de. Because I didn't need to encourage them. Det var bare der. It was there. Og det var bare så langt. And it was so... Jeg måtte klype meg I armen. I had to pinch myself. Hvor har jeg kommet hen? I was thinking, where have I come? Jeg et sted I det virkelige Afrika. Am I really in a place in Africa? Jeg kanskje kommet til... Brasil eller Argentina? Or have I arrived at Brasil or Argentina? Men det var sannelig på det var sannelig på Fyn. But truly it was in Fyn. Halleluja! Halleluja! Yes! Yes! Amen! Halleluja! Og jeg tok med meg noe av det seiersropet tilbake til Norge sist. And I brought with me some of that victory shout back to Norway. Selv om vi har det her even though we have it here og vi hadde det her, and that we had it here men det kan være at gjennom tidens tann but it could be that through time så har det kanskje stillet litt it maybe have silenced a little men det på tide kjære venner but it's time my dear friends å ta det tilbake to take it back det tilbake betalingstid because it's back to the time halleluja Hallelujah. Vi tar det tilbake. We take it back. Nok nok. Enough is enough. Halleluja, da kommer sjåfaren fram også, det bare blåse. Halleluja, there the chauffeur comes. Just... Og har du ikke sjåfar med, så har du noe annet. Får jeg høre danskene I alle fall. And if you don't have Halleluja! A chauffeur, use your voice. Halleluja. Ja, det herlig. Det ikke godt å være sammen I Guds hus? Isn't it wonderful to be together in the house of the Lord? Altså, vi har kalt dette her en samling. We have called this a gathering. Ja, vi ikke kommet for å ha en liten kirkelig gudstjeneste. We haven't just come to have a churchly service. Eller for å på en måte tilfredsstille noen
menneskers forventninger. Or to satisfy some people's expectations. At vi skulle bringe død tradisjon eller formalisme. That we were to bring a dead tradition or formalism. Og ikke heller å danse etter pipen av dette samfunnet. And not either to dance around this society's to be tickled a little bit on your back. Vi har kommet til vår fars hus. Because we have come to Halleluja! Our Father's house. Hallelujah. Hallelujah. Oh, jeg takker Gud for at vi kan prise hans vidunderlige navn. And I thank God that we can praise for his wonderful name. Vår herlige, fantastiske Herre og Mester. For our wonderful Master and Savior, he said this. Han sa, dere mine venner. He said, you are my friends. Og vi har blitt løst ut, kjære venner. And we have been delivered, dear friends. Fra død formalisme. Delivered from dead formalism. Fra tradisjoner. From traditions. Og du vet, i dag så det så mange som søker til sine røtter. And you know, today it's so many that are seeking to their roots. Og det rart å se at de stopper cirka litt sånn i Afrika et sted. And it's funny to see that they are stopping in Africa someplace. Da de går lengst tilbake, fantastiske. De har fantastiske messer, ørkenmesser. They have wonderful desert mess. Og de går tilbake til den tiden. And they services desert services and they go back to that time. Men jeg tenker, hvorfor går vi ikke tilbake til apostlenes gjerninger? But I'm asking, why don't we go back to the Acts? Hvorfor går vi ikke helt tilbake? Vi har det i vår Bibel. Halleluja! Why don't we go back to Acts? We have it in our Bible. Da den Hellige Ånd kom over. When the Holy Spirit came over the first church. Og de priste Herren. And they praised God. Så det hørtes. So that it sounded. Og de talte i tunger. And they spoke in tongues. Og de profeterte. And they prophesied. Og de gikk ut med kraften. And they went out with power. Og de endevendte den datidens verden. And they turned around that time. Altså, jeg har hørt masse fantastiske ting. I've heard so many wonderful things. Gjennom ørkenmesser og det som på en måte kom etter. Through desert services and the things that came after. Men du må nesten være en teolog for å finne hemmeligheten og koden bak det hele. But you kind of have to be a theological if you're going to find out the secrets and codes about, behind that. Men jeg takker Gud for at jeg som en enkel person. But I thank God that I as a single person kunne velte av meg tradisjoner og religiøsitet og depresjoner og frustrasjoner. That I could just toss off all the depressions, all the dead religion, all these things, just toss it off of me. Og bare bli fylt med ånden! And Halleluja! Just be filled with the Holy Ghost. Det mine røtter. That is my roots. Og jeg skammer meg ikke for de røttene. And I'm not ashamed of those roots. Men jeg takker Gud for det gir meg nåde til å ta en dag til. But I thank God because that gives me grace to take one more day. Så om du kunne være litt tilbøyelig. So if you had some å være so if you had some tendencies til å liksom gi litt etter. To give in for litt tradisjon. For traditions. For litt religiøs opplevelse. For a little bit of religious feelings. Så vil jeg bare løse deg ut der. Then I just want to loose you from that. Du har kommet hjem! Because you have Halleluja! Come home. Halleluja! Hallelujah! Amen! Amen. Vi ønsker våre venner ifra Finland velkommen. And we wish our friends from Finland welcome here. Päivi Heikkilä. Päivi Heikkilä. Päivi en som ikke ukjent for mange her i Norge. Päivi is someone who's not unknown for many people here. Ikke i verken Danmark eller Sverige heller. Neither in Denmark or Sweden either. Men hun en som har vært med og reist opp en bønnearmé i Finland. But she has raised up a prayer army in Finland. Hun med og revitaliserer mange bønnenettverk i Danmark. Bringer liv and she brings life to many prayer networks.
I hele Europa. In all of Europe. Og hun ringte meg I fjor sommer. And she called me last summer. Jeg var på vei til Viborg. I was on my way to Viborg. Det var litt profetisk. It was actually kind of prophetic. Fordi det to hovedstader I Danmark. Because there are two capitals in Denmark. København, som vi kjenner. Like we know. Men altså Viborg. But also Viborg. Det på en måte der det som den lovgivende hovedstad har vært I alle fall om ikke den det. That has been the law-giving capital. Og akkurat da ringte Pavey meg. And then Pavey called me. Og jeg hadde flere vitner med meg, for jeg hadde med meg fire personer I bilen også. And I had four witnesses with me in the car. Og jeg tror det var på en måte et skifte. And I think that that was a shift. Fordi at Herren kaller sammen I denne tiden. Because the Lord is calling together people in this time. Han kaller tjenestegaver sammen. And he's also calling ministries det together. Nye nettverk som etableres. It's new networks that are being established. Av forskjellige tjenester. Of different apostler, ministers, ministries, yeah, the fivefold ministers, like apostler, like profeter, prophets, evangelister, evangelists, lærere, teachers, og også hyrde, and also the shepherds. I Norge, and in Norway, vi har altså kanskje litt sånn feilaktig forståelse av disse begrepene. We kind of have wrong thinking when it comes to these fivefold ministries. Og vi skal ta litt liv av det I løpet av denne helgen. And we're going to kill that wrong thinking. Og få etablert det som vi finner I skriftene. And we'll establish what we find in the scriptures. Og vi skal også føre vår mentalitet. And we will also bring our mentality. Ifra en velsign meg mentalitet. From a bless me mentality. Til å være byggende. To be builders. Og utrustende. To establish. I alt hva vi gjør. In everything we do. Så vi tror sammen skal vi gjøre det her. So we believe that together we will do this. Vi har vår kjære Hillevi ifra ja, nå det jo nesten Landskrona. And we have Hillevi from Så det veldig godt å ha deg tilbake. It's very good to have you back. Hun I en forvandling. She is in a transformation. Jeg profeterte over henne, tror jeg det var I januar. I prophesied it over her, I think it was in January. A big change. Og nå ser jeg det skjedd. And now I can see that that has happened. Det fantastisk! And that's wonderful! Halleluja! Men hun fikk ingen velsign meg profeti heller. But she didn't get a bless me prophecy either. Men hun fikk en nedlastning fra himmelen. But she got a download from heaven. Og den har hun gått med. And she's been walking with that. Noe nytt. And we can see something new. Og så har vi en fantastisk gjeng fra Danmark med oss. And then we have a wonderful people from Denmark with us. Vi har lovsangsledere, bønneledere, worship leaders and prayer leaders apostolisk tjeneste der nede. That are also standing in the apostolic service down in Denmark. Så de vil vi også bli bedre kjent med her I løpet av helgen. And we're looking forward to get to know you better. Og så har vi en fantastisk gjeng ifra så mange fylker her I Norge. And then we have many people from many different fra Møre og Romsdal. Places in Norway. Hvem Møre og Romsdal? Det en til bak der. Hei. Og så har vi fra Hordaland. And then we have from Hordaland. Yay! Yay! Og vi har fra Rogaland. And we have from Rogaland. Yay! Yay! Og så har vi, hun vil nå heller holde til her I Buskerud, men det kommer, vi ber for henne. Men I alle fall, så det Aust-Agder og Vest-Agder. And then we have some from Aust-Agder and Vest-Agder. Og så har vi Telemark og Vestfold. And then we have Telemark and Vestfold. Yes! Yay! Og så har vi Buskerud. And then we have Buskerud. Det et mirakel at vi har noen fra Buskerud. Halleluja. It's a miracle that we have someone from Buskerud. Man blir jo gjerne ikke en profet I sin egen bygd. You are not really a prophet in your own city. Og så har vi fra Oslo og Akershus. And then we are from Oslo and Akershus. Og så har vi fra Østfold. And Østfold. Halleluja. Det noen jeg ikke har tatt med, så må du si fra. Vi får noen. Var det noen her? Sogndal.
Ja, Finland tok vi. Sognefjordane. Hvem var det? Det var en bak her som ikke tør å si ifra. Men Sognefjordane, det er flott. Sognefjordane. Oi, oi, oi. Nå, og så har vi også fra Estland som kommer inn i morgen tidlig. And we have from I tillegg, Estland også, as well. Vi jo, they come tomorrow. Ja. Så det fantastisk. Vi skal ha en fantastisk helg sammen her. So that's wonderful and we're going to have such a blessed time together. Jeg har tenkt å starte I dag. And I'm going to start today. Og så skal Pavey også få ordet her etter hvert. And then Pavey will share something. Men jeg tenker at mens jeg sier litt først, så kan Karo og Marit komme fram, for de skal synge et par sanger for oss her. Karo og Marit will come and sing something for us. Men I alle fall, vi skal ha en deilig helg. It will be a wonderful weekend we will have together. Sammen. Together. Og hvorfor blir den herlig? And why is that going to be wonderful? Jo, fordi du arbeider sammen med den hellige ånd. Because you're working together with the Holy Spirit. Og så står vi sammen her. And then we're standing together here. Og bygger sammen. And we're building together. Og hvis du kan oppleve noen ting I din sjel. And if you experience something in your soul. Som liksom at du føler deg litt tilsidesatt. For example, that you feel that you're kind of aside. Kanskje litt sånn melankoli. Some melancholy. Eller litt sånn mørke tanker. Or dark thoughts. Eller at du ikke passer inn. Or that you don't fit in. Så det fienden. Then I want to tell you that that is the enemy. Som vil forsøke å si det motsatte. He tries to tell you the opposite av hvem du og hva du har og hva du skal gjøre. Of who you are and what you are going to og do. Og det kanskje der den hellige ånd vil komme inn. And that's where the Holy Spirit can come in. For å løse deg ut. To deliver you from that. Ifra noen tilbøyeligheter. From those tendencies. To gi etter. To give in. Men du skal ikke gi etter. But you are not going to give in. Halleluja. Halleluja. La oss bare ta imot nåde, apostolisk profetisk nåde. Let's just receive for grace, denne helgen. Apostolic grace for å komme for this inn weekend, I en byggende livsstil. To come into a building lifestyle. En byggende tankesett. A building thought set. I Jesu Kristi. In the name of Jesus. Can you help me with this? Maybe. I would like to have you know, I could use only one. I really cannot use this. I haven't read the menu, so it's just amazing that I get some sounds out of it. I'm sorry. So that's, I cannot play either, so I cannot only, almost a kinder song. A children's song, yes, that's almost what I can. So I'm sorry. Where the pedal goes for this? Pedal? I never use pedals. I'm sorry. Okay. So, well, wow, this is really something, isn't it? I mean, I'm exposed, but that's okay because my favorite prayer is help. Min favorittbön är hjälp. And certainly that is what I'm doing when I'm on that keyboards and that pad. Det är det jag ber när jag är på det keyboardet. But the Lord is helping me out. Men Herren, han hjelper meg. The Lord is helping me out. So thank you for that. Thank you for that. La oss ta oss og lese et ord sammen nå. Let's read a word together. I 1. Korinterne 12:20. Vi kan ta 27 først. In 1 Corinthians 12:27. Nå dere Kristi kropp, og hver for seg dere lemmer på hans kropp. There it says, now you are the body of Christ and members individually. Og Gud har satt disse I menigheten. And God has appointed these in the church. For det første apostler. First apostles. For det andre profeter. Second prophets. For det tredje lærere. Third teachers. Deretter undergjerninger. After that miracles. Så nådegaver til helbredelser. Then gifts of healing. Så til å hjelpe. Helps.
til å styre, administrations, til å tale i forskjellige tunger, varieties of tongues. Er vel alle apostler? Are all prophets? Er vel alle profeter? Are all prophets? Er vel alle lærere? Are all teachers? Kan vel alle gjøre undergjerninger? Are all workers of miracles? Har vel alle nådegaver til helbredelser? Do all have gifts of healings? Taler vel alle med tunger? Do all speak in tongues? Kan vel alle tyde det? Do all interpret? Men søk etter de nådegavene som er de beste. But earnestly desire the best gifts. Halleluja. Halleluja, Jesus. Og vi leser videre, så sier just tell me when you're ready. Yes. I tricked her so I could preach a little bit longer. Jeg lurte henne sånn at jeg kunne drikke litt mer. In Hebrew, no, I think we shall just take one in Ephesians. Vi går til Efeserne. Ephesians. Vi tar Efeserne, og så bare tar vi det i 4:11 her. 4:11. Og han ga noen til å være apostler. And he himself gave some to be apostles. Noen til profeter. Some prophets. Noen til evangelister. Some evangelists. Noen til hyrder og lærere. And some pastors and teachers. Og der leste hun pastors. I read pastors. Og det er sannelig egentlig på grunnteksten. And in the main text. It's written shepherd. Altså, på grunnteksten så, står det hyrder, ikke så pastor. Så står det hyrder. Altså på den greske grunnteksten. The Greek. Og det vil jeg løfte fram. And I want to lift that forth. For vi har i vår Bibel her hyrder. Because in our Bibles it says shepherds. Og det synes jeg er litt viktig å si. And I think that's important to say. For det står videre selvfølgelig og lærere. And also it says so on teachers. Men i Norge, but in Norway, kanskje også i flere andre nasjoner, and maybe also in some other countries, så har man altså ofte satt likhetstegn mellom hyrde og pastor. We have set together pastor and shepherds as the same thing. Men jeg tror at det Herren ønsker å reise opp i denne tiden. But I believe what the Lord wants to lift up in this time. Det er pastorale team. It's pastoral teams. Pastorale team. Pastoral teams. Som består for det første av apostler. That stands for the first with apostles. Og så profeter. And then prophets. Og så evangelister. And then evangelists. Og så hyrder. And then shepherds. Og lærere. And teachers. Det blir de pastorale teamene. That will be the pastoral team. For hyrde. Because shepherd. Skulle aldri vært en pastor. Should never be a pastor. Som heller ikke en evangelist. Nor should an evangelist be that. Være såkalt en pastor. Du sa det først. Fantastisk. Oi, oi, oi. I went a little ahead. Jeg venter bare på deg. Så du vet at vi må få ting på plass. So you know, we have to set things in the right order. Hvis vi skal komme inn i det som vi leser videre her i Efeserne. If we're gonna get into what we can read after these verses. For det var en funksjon dette pastorale teamet har. For this pastoral team has a function. Jo, det er for at det hellige skulle bli utrustet til tjenestesarbeid. It's for the equipping of the saints for the work of til ministry. Til oppbyggelse av Kristi kropp. To build up Christ's body. Inntil vi alle når fram til troens enhet. Till we all come to the unity of the faith. Og til kunnskapen om Guds sønn. And of the knowledge of the Son of God. Til
mans modenhet to a perfect man till det mål av växt som rommer Kristi fylde to the measure of the stature of the fullness of Christ för att inte vi längre skulle vara som små barn och bli kastet hit och dit och bli drevet omkring av en världens vind that we should no longer be children tossed to and fro and carried about with every wind of doctrine ved menneskers knep og ved listig kløkt I villfarelses kunstner. By the tricky of man, a trickery of man and the cunning craftiness Men I sannheten tro I kjærlighet. But speaking the truth in love. Skal vi alle ting vokse opp med ham som hodet Kristus. May grow up in all things into him og who is the head Christ. Og utifra ham blir hele kroppen sammenføyd og holdt sammen. And from him, from whom the whole body joined and knit together by whatever every joint supplies. Ved den oppgaven som et hvert leg har etter virkningen av den styrke som gitt hver del. According to the effective working by which every part does its share. Dette skaper vekst for hele kroppen til sin egen oppbyggelse I kjærlighet. Causes growth to the of the body for the edifying of itself in love. Amen. Amen. Så vi har vært altså her I Efeserne 4, 11 til 16, og vi har også vært I 1. Korinterne 12, 27 til faktisk 31. So now we've been in Ephesians 4. Og det skal vi bare la gå inn I vår ånd. 1. Corinthians 12. And we're just going to let that come into our spirit. Men la oss nå få høre på Marit og Karo. But let's hear now Marit and Karo. Vær så god. About the gift you gave to me, the love of God, so unrestrained and free. You, Lord, are the fragrance of our praise, the finest words could never bear my heart. You, You, oh Lord, are the fragrance
Det er fantastisk, er det ikke det? Å bare bli betjent med så vidunderlige sanger. Amen. Vi skal bare gå litt tilbake til det som jeg føler virkelig Herren ønsker å gjøre i denne tiden. Det er også redefinere hvorledes vi ser på hvorledes menigheten skal bygges i denne tiden.
how we look upon the way the church is ought to be built today. For som vi nå så utifra disse to bibelstedene, because what we saw out of these scriptures, så ser vi at Gud reiser opp apostoliske, eller vi kan kalle det for pastorale team. We see that God is raising up pastoral teams. Hvor det da først og fremst where first and foremost apostler og profeter. It's apostles and prophets. Og vi vet jo også hvor viktig det er med lærertjenesten. And we also know how important it is with the teacher som vi da ser her i andre korinterne. That we can see here in 2 Corinthians. Hvor det faktisk står for det tredje lærere. Where it says actually for the third teachers. Altså du har disse tre byggende tjenestegavene. You have these three building apostler, gifts of ministry. Profeter, apostles, prophets, og lærere. And teachers. Første, andre, tredje. First, second and third. Og deretter undergjerninger, så nådegaver til helbredelser. Then works of wonders and healings. Og så til å hjelpe. And also to help. Styre. And administrations. Og tale i forskjellige tunger. And speak in different tongues. Og vi ser her et konsept av å bygge. And we can see here a concept of building. Ikke først og fremst å bli velsignet. Not first and foremost to be blessed. Men å bygge. But to build. Og det er jo gjerne sånn i dag, i hvert fall i Norge, at det er gjerne eldsteråd som på en måte ansetter en såkalt pastor. And in Norway at least we have when somebody is setting someone to be a prophet or ikke profet, men altså vi har, we have also in Norway, we have that tradition that we have these elders that has been selected for a certain time, maybe because they have been givers or they have a reputation, maybe not the spiritual weight that is upon them. Da kan du fortsette på engelsk. På engelsk? Ja. Du sa det samme du sa. Ja. Men, ja. Så på en måte velger man gjerne ut et såkalt eldste. So from that you pick out an elder from all that. And maybe they don't have that weight in this, men de har kanskje ikke den vekten, tyngden, åndelig sett. They don't have that weight, that fullness in them. Eller den autoriteten. Or that authority in them. Men det er de som også velger noen til å være pastor. But that is the persons that pick someone to be a pastor. Men så er det jo faktisk når vi tenker pastor i den sammenhengen også. But that is also what we think when we hear pastor, the word pastor. Og så blir det en leiekar. And then it will only be a leiekar. You are hired. That you're hired. Hired for a certain for period. For en viss tid. Men usually sorry. Vanligvis så må man fratre sin stilling. But usually they have to step down før tiden. From their positions. Fordi man møter så mye motstand. Because they meet so much fight. They meet so much resistance. Og men det er egentlig ikke et bibelsk konsept. But that is not really a biblical concept. Du har ingen, på en måte, altså de eldste. The elders. Det skulle vært det pastorale teamet. That should be the pastoral team. Hvor du har apostler. Where you have apostles. For det første. First. For det andre, profeter. And second prophets. For det tredje, lærere. And thirdly, teachers. Og så kommer det mer inspirerende. And then the more inspirational come som, after that. Halleluja, mirakler. Like miracles. Og helbredelse. And healings.
Men da blir det en byggende modell. But then it will be a building model. Som faktisk gjør at vi har et fokus av bygge strukturer. That gives us a focus of building structures that will advance. Fordi det er initiert ifra himmelen. Because it's given from God. Og det kan Gud velsigne. Given from heaven. And you can bless that. Og det er det vi egentlig kjemper imot. And that is what we're fighting for. Et religiøst system. That is what we're fighting against. Religious system. Kjære Gud. Dear God. Og så sitter det mange, altså om ikke de er apostler, profeter eller salvede lærere, så er de sannelig kalt til det. And then there are people that are truly called to be apostles, prophets or teachers, and they're sitting and og finner ikke sin plass. And they don't find their place. Hvor de kan bli trenet. Where they can be trained up. Hvor de kan bli betrodd. Where they can be believed for. Du vet at det står også i Korinterne. It also says in the Corinthians. Fordi at Paulus sier det til Korinterne. Because Paul, he's saying this to the Corinthians. Dere har nok 10,000 veiledere. You have 10,000 guiders. Men få mødre og fedre. Åndelige mødre og fedre. Fathers, spiritual mothers and fathers. Også som har født dere med smerte. That have brought you forth with pain. Men jeg, sier Paulus, but I, says Paul, har født dere med smerte. I have birthed you forth from pain. Så du vet at en apostel, so you know, an apostle føder. He births. En apostel er til stede. An apostle, he's present. Det var ikke alltid Paulus kunne være til stede. It wasn't always that Paul could be present. Men da sendte han sin mest betrodde åndelige sønn, Timoteus. But then he would send his most trusted servant, Timoteus. For han var sannelig en far. Because truly he was a father. Og vi ser det i Kolossene også. And we can see in Colossians also. Hvor det står i første kapittel, vers 39. Where it says in the first chapter, 39. Det står der at han kjempet ved den kraft som virket kraftig i ham. It says that he fought with the power that worked mightily in him. Og for det første så står det da i vers 1 i kapittel 2. And for the first, it says in chapter 1, verse 2. Han ønsket å trøste hjertene til de i Kolossene og i Laodikea. He wanted to comfort the hearts of those people that were in Laodikea. Og for det andre, and secondly, bygge dem sammen i kjærlighetsbånd. To build them together in a love bond. Og for det tredje, and thirdly, føre de inn i åpenbaringen om hemmelighetene i Faderen og i Sønnen. Bring them into the revelations of the Father and the Son. Det er en sannelig apostel. That is a true apostle. Og det skulle være på en måte veien for det på en måte pastorale teamet. And that was going to be the way for the pastoral team. Som skulle være altså de som skulle lede menigheten. That were those that were to lead the church. Så vi trenger reformasjon. So we need reformation. Vi trenger en ny måte å tenke på. We need a new way of thinking. Og vi erklærer noe nytt. And we declare something new. Over Norden. Over vi the North. Vi taler det fram. We speak it forth. Vi taler noe nytt fram. We speak it forth. Om det skulle komme i det eksisterende. If it was going to come in the existence. Priset være Herrens navn. Praise God. Men om ikke det skulle finne sitt utløp der. But if it wasn't going to find its way there. Så vil Gud mektig.
then God powerfully, he will shake. Skake. And shake. Alt som rystes og skakes, everything skal that can kunne, be shaken. For at det nye skal komme fram. So that the new will come for forth. Denne tiden. For this time. Og det skal komme nye apostler. And it will come new apostles. Komme nye profeter, new prophets. Og det skal komme nye lærere, and new teachers. Som lærer med iver, that will teach with ledere eager. Som leder med iver, leaders that will lead som with eager. Et vekt på seg, that has this weight on them. Så du ikke blir ført vill, so that you won't go astray. Hit og dit, so that you won't be tossed back and forth. Og tro du gjør en tjeneste for Gud. And believe that you're doing a favor for God. Fordi du kommer på møte den søndagen. Because you came to a meeting that eller Sunday. Eller du kommer til husgruppa. Or that you came to that prayer team. Og du har en sånn blomsterbarnsamling. Or that you have this flower children collection. Fred og ingen krig. Peace and no war. Velsign meg, klubben. Bless me, club. Med profetier. Velsign, velsign, velsign meg, with meg, prophecies meg, like, meg. Bless me, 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 me. Og det er det. Du tror at du er i en tjeneste for Gud. And that's where you believe that you're actually in a, doing a favor. Sirkelen. You're in service du for God. But you're only going round and round. Og du kommer aldri til oss å gå fra herlighet til herlighet. And you will never go from glory to glory on that. Og ikke fra kraft til kraft. And not from power to power. Og ikke fra styrke til styrke. And not from strength to strength. Men du kommer til å bli værende. But you will only stay there. Og leve i et religiøst system. And to live in a religious system. Det er ingen system. Progresjon. It won't be any progress. Selvfølgelig så kan det komme inn en eller annen som skal virvele litt opp litt vann. Of course, somebody can come that will just stir up some water. Men det var det for så kort tid. But that only lasts for so long. Det er ikke noe framdrift. It's no progress. Det er ingen seier til seier. There's no victory. Det er ingen kraft til kraft. There's no power to power. Og du går ikke pilgrimsveien. And you're not og har gjort den fast i ditt hjerte. That the pilgrim road. Pilgrim. Path or path. Road or yeah. Highway. Pilgrim. It's a new, det er en ny tid, dere. It's a new time. Det er en ny måte å tenke på. It's a new way of thinking. Det er en ny måte å tenke på. It's a new way of thinking. Våkne! Wake up! Halleluja! Halleluja! Og kanskje vi er litt sånn, litt sånn, at vi overspiller litt når vi taler. Eller jeg kanskje maybe gjør det. We're a little bit like this, that we overspeak things when we're over-exaggerating when we're speaking, like maybe I... Men det er ikke så rart at vi gjør det. But it's no wonder that we're for doing that. For sannelig så har den nasjonen og de nordiske nasjoner sovet sin tornerosesøvn. Because truly, we have been in a sleeping beauty sleep. We're sleeping. Vi sover. We're sleeping. Det er ikke de som sover. It's not them that are sleeping, but we have been sleeping. Vi må våkne opp! We have to wake up! Vi må våkne opp! We have to wake up! Og tenke! And we need to think. At vi vil bygge Guds rike. That we want to build vi the kingdom of God. Det. We want to advance. Halleluja, jeg kjenner at jeg blir begeistret. I can feel excited. Og jeg kjenner at det er noen her nede som blir begeistret. And I can feel you for getting excited. For du kjenner at du vil faktisk gå i linje med de andre ørner som er i ferd med å stige opp akkurat nå i denne tiden. And I can feel that you want to come in line with the eagles that are rising up in this time. Og det er det som frigjører hvem du er i Gud, og hva du har i Gud, og hva du skal gjøre i Gud. And that is what free you to be who you are du in Christ and do what you're supposed to do in Christ. Hva du er blitt satt sammen til å gjøre. Because you start to see what you have been set to do. I team. In a team. Med andre. With others. Apostoliske team. Apostolic teams. For gjennombrudd og forløsning. For breakthrough. Amen. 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 Så det er det som jeg tror er hovedåren av det som vi kommer til å arbeide ut her so gjennom alle delegatene denne helgen. So I believe that this is the main vein of what we are going to do this weekend. Og det kjenner vi godt. And we can feel that this is good. Vi kjenner at dette er det du akkurat i denne tiden, dere.
And we can feel that this is what you precisely in this time, this high prophetic time. Sier, Jesus kommer snart tilbake. Many people are saying that Jesus is coming soon. På vei. Revival is on its way. Men du vet, hvis du har det konseptet av at vekkelse at du skal få en ny velsignelse av dåpen but i den hellige ånd. If you have that concept of thinking that a revival is eller bless me, or to get a new healing. Eller få en berøring med kraften. Or to get a touch with power. For så å gå den samme runden igjen. For so only to walk the same round once more. Du ser hva vi snakker om. You see what we're saying here. Det er ikke, selv om det er godt, alt det, det ikke det? Even though that is good, det er all of godt that, å kjenne at du får en ny ild, og få en ny fire, kraft, power, og oppleve en ny helbredelse. Men du søker bestemmelsen. Du søker det Gud har kalt deg til å fylle. Kanskje det blir lettere å ta imot disse helbredelsene. Kanskje det blir lettere å gå i den kraften. Kanskje det blir lettere å triumfere over alle de omstendighetene, de forakte, den motstanden som du møter. Om du har et annet konsept av hvordan det er å arbeide i Guds rike. Of what it's like to work in the kingdom of God. Jeg ser noe nytt. I see something new. I see something new. Jeg ser noe nytt i grasrota. I see something new in the grassroot. Grassroots. Så derfor. Derfor. So therefore. Derfor så er det håp for våre nasjoner. Therefore it's hope for our nations. Altså hvis vi skal vente til at alle religiøse systemer, når jeg sier religiøse systemer så tenker ikke jeg negativt når jeg bruker det ordet. If we're going to wait upon all those religious systems and I'm saying that I'm not using it as a negative word but I'm just saying. Men du vet vi alle del i et religiøst system. Because we're all part of this jeg sier ikke det som noe negativt nå. System. I'm not saying ikke that as a negative hamre på thing noen ting. Now it's not to hammer men det bare det at hvis vi liksom skulle se det sånn at jo vi må ha det igjennom der først. But if we're locked to that thinking that we have to get it through in that way. Altså Herren sier. Because God is saying. Om jeg må bruke et esel for å få det igjennom. If I have to use a donkey to get it through, I will use a donkey. Så at jeg bare kjenner det at det passer meg. So I just feel like this fits me. Altså det passer meg. Jeg behøver ikke å tenke at jeg må være den eller den eller den eller den. That one or that one or that men one. Om jeg liner opp med Guds tanke for menigheten i 2016, with God's thinking of the church today in 2016, så vil Herren gjøre meg i stand. Then God will prepare me. Og han vil gjøre i stand alle de som sier jeg vil. And he will prepare everyone and make og jeg tror at det kommer able. Nye ledere ut av denne nasjonen. And I think that new leaders are rising ja, i våre nordiske nations. Nasjoner. Yes, in our nations. Navn du ikke du har hørt om. Names you haven't og du heard tenker, before. Hvor er de fra? Hvem er and de? You're thinking, where are hvem they har ordinert dem? Who hvilken skole har de gått? Ordained them or which school have they gone? Men de har gått under åndens ledelse. But they have walked under de the Spirit's leading and they have de been tested and tried fra det mandatet som de har fått i Gud. But they didn't give up on that så det mandate til that they got from God. Så fantastisk skifte. And there's coming such a shifting. Og jeg right tror at det mange av disse forstår vi, når jeg sier det igjen, disse forskjellige religiøse systemene and I believe that there are many of these religious som vil systems, kunne not in a negative komme way, til å være med på å forandre sin tanke that will join in on changing men the thinking men de er ikke avhengig av det but they're not dependent on for it for det har alltid vært slik at utifra noe som har gått seg fast så reiser alltid opp et reformatorisk folk. Because it's always been that way that when something is stuck, a reformational people is rising up. Og det er ikke alltid de som har posisjonene. And that is not always those people that men have the positions. Men de har Guds hånd over sin but they have the hand of God over them. Det er en vakker ting. And that is a beautiful thing.
Det er en vakker ting. That is a beautiful thing. Og det kommer vi til å se. And we're going to see that. Så jeg bare kaller på deg. So I just call you forth. Jeg bare kaller på deg. I just call you forth. Reis deg. Rise up. Kom i linje. Come in line. Bryt med det gamle religiøse tankesettet. Break with all the old religious thinking. Men kom ikke under vantro. But don't go under unbelief. At du skal på en måte forandre hele det religiøse tankesystemet. That you're going to somehow change the whole religious systems. Bli en reformator. But be a reformer. Det begynner med den enkelte. Because it starts with the one. Der du er. Where you are. Men det er også en tid av å forstå seg på tidene som vi talte ut om 2016. But it's also something about understanding the times which we spoke about. Som vi nå ser at den ene trekkfuglen etter den andre kommer inn i vårt land. And that we can see that all these birds that descended and have come back from other countries in the right time. Og det produserer liv. And it produces life. De har tatt den risikoen. Because they have taken that risk. Og beveger seg. They have moved. Og hvis ikke de hadde gjort det. And if they hadn't done that. De ville omkomme. Then they would have died. De ville omkommet. They would have died. Perished. Perish. Men nå er det en ny dag. But now it's a new day. Nå er det en ny tid. It's a new time. Herren kaller på deg til å reposisjonere deg. And God is calling for you to reposition yourself. Og forstå at det krever en innsats. And to understand that it demands something of you. It demands energy. For å forflytte seg. To be able to move. For å kunne være byggende. To be a builder. Å være en samlende. And to be a gathering. En som er erobrende. Someone who goes out and conquers. Og halleluja er seirende. And are conquering and victorious. Så dette er en ny tid. So this is a new time. Så jeg kaller på deg. So I just call jeg kaller you på deg fra nord, sør, øst, vest. From north, south, west. Vi kaller på Norge. And we call vi kaller Norway. På Sverige. We call on Sweden. Vi kaller på Finland. And we call on Finland. Vi kaller på Danmark. And we call on Denmark. Vi kaller på Island. And we called vi kaller upon på Færøyene. And we called upon vi kaller på Åland. And Åland. Vi kaller på Shetland. We're calling upon vi kaller på Orkenøyene. And Orkenøyene. Vi kaller på denne nordiske nasjoner. And we're called upon som reises opp i denne tiden for å være som et skjold for den mørke Europa. For the dark Europe. Vi kaller på pionerene. And we call upon the pioneers. Vi kaller på de pastorale teamene. We're calling upon the pastoral teams. I Jesu Kristi navn. In the name of Jesus. Amen. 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 I need help. How can this be? But Father, we just bless you. We bless you, Father. Come, Holy Spirit. Machukar namasin diastonaya plasentulisi. Kila masantro plastatikilema. Holy, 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 presentu. Pera Santos, Kirdibisintia. Father, come Holy Spirit, come Holy Spirit, reveal. Reveal for us, Lord. Father, like you have set in the church, apostles, prophets, teachers. Father, miracle gifts, healing gifts. Father, evangelists, shepherds, Father, teachers, Father, we just release, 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 Father, like the borders
the walls that has come up between those gifts. Father, we speak healing. We speak healing into these gifts, Father, that has been fighting each other, hurting each other. They have been competing. Father, Lord, you have truly set them in the church to work together, equipping the saints. Father, we release it, release it, release it. Father, the prayer warriors are rising up, Father, to speak out in the Spirit for breakthrough, breakthrough. Shagariya sunaya. Milo, no, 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 no. Receive and be a partner with me, says the Lord. Because I will certainly, indeed will I empower my builders. My builders, I will empower my builders, says the Lord. I will empower my builders. Jeg vil bekrafte de som vil bygge, sier Herren. I will empower those that will go out from that bless me attitude to be builders, builders. Oh, Father, you are truly amazing and you are truly equipping. Father, the fivefold ministry, you are equipping the pastoral team, Lord, in this hour. Father, so we can rise and shine and bring back the foundation so your kingdom can come. Your will be done. Father, we speak it into our lives, Lord. Father, we speak of apostolic grace, Lord, so we can receive it, Lord, and our hearts will not leak, but it will be like thunder, it will be like thunder, it will be like something that will break the walls will come down. Father, you are truly watching over us. And Father, the Spirit is upon us and we speak life, life, life. Come Holy Spirit, come Holy Spirit, come Holy Spirit, come Holy Spirit. Sitare pelagonia sudaya balabaras. Father, we bless, we bless, we bless. Father, you release us and you are also equipping us and restores us, Lord, from the pit that we have been in, Lord. I release you that have been under fibromyalgia or ME. Father, I speak a blessing upon right now, and that you also that have been under some
an regular sleep rhythm and you have been so exhausted, but I feel the Lord is pouring healing upon you right now, and you are going to see that your night season will not be your nightmare. Your night season will be where you will put back energy and you will put back something that the Lord has for you, because He will give you new dreams and new visions. Father, bless those in the name of Jesus right now. We speak it into their life right now. Yes, it's like also some that has been under agony and in pain. You have been through the valley of death, the valley that you have been stolen of your dignity and your power. I feel the Lord is going to release you again. And we see the light coming in your way. We release you. We release you. Father, vi bare takker deg, Fader, for at du løser mennesker fra fibromyalgi, ME, uregelmessig søvnrytme. Akkurat nå så kommer Guds ånd over deg, og han helbreder søvnrytmen din. Han taler til deg, for sannelig var det slik at søvnen skulle tilbake i ditt liv. For Herren vil tale til deg gjennom visjoner, nattlige visjoner, men ikke gjennom natt. Mareritt. Å, vi erklærer nye ting for deg akkurat nå, og den skammen du har vært under fordi du var i dalen av smerte, av pine, hvor du følte at du ble røvet, du ble stjålet ifra verdighet, men Herrens ånd løser deg ut. Fader, kom. Jeg så hvordan Herrens ånd kom over forsamlingen her og rørte ved flere her. I Jesu Kristi navn så løser jeg deg ut. I Jesu Kristi navn. Halleluja. Sannelig. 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 Jesus, du er på dette sted. Ånden er på dette sted. Jeg føler også det er noen der ute som ser på. Kanskje du ser på direktesendingen akkurat nå. Kanskje du... You are out there watching maybe live on web TV. Maybe you also are watching some of the reply on YouTube. But the Lord is going to minister to you right where you are at right now. Even though this is maybe for you a replay, the Lord, He is above the time, and you are a spirit that can receive wherever you are right now. We speak healing, we speak a blessing into your life right now in the name of Jesus. Father, come forth, come forth. Yes, the Lord is ministering to people right now to equip you and establish a new foundation in your life. Hallelujah. I think Pavi shall come and just keep going now. And let us give her an applaud. And also Eva, she's doing an amazing job. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. It's so wonderful to be here together, you know. Det er så herlig å være her sammen. I enjoy to minister with other ministries. Jeg liker å tjenestegjøre med andre tjenestegaver. Because actually we have been called together. For vi har blitt kalt sammen. To serve the Lord. Til å tjene Hallelujah. Herren. Especially apostles and prophets have always been doing the work together. Spesielt apostoler og apostler og profeter har blitt kalt til å arbeide sammen. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. And we were singing, or Karo and Marit were singing to us that we want to see His glory.
När Karo och Marit sang att vi vill se hans härlighet. But do you know what the Lord is saying? Or what he's thinking about that? Eller vad han tänker angående det? He wants to see his glory over you. Han vill se hans härlighet över dig. That's where the glory will come. Det är där härligheten kommer. It will come over you. Det vill komma över dig. On you. You will be glorifying him. På dig, för att du vill härliggöra honom. Because actually it is all, it's said in the word that we have been justified and sanctified and also glorified. För det står att vi har blivit härliggjort och helliggjort. So we and yeah, so glorified. Yeah. So we have been already glorified. Så vi har allerede blivit härliggjort. According to the word. Ifølge ordet. And we are now going to walk out that thing. Och nu ska vi vandra ut i det. Now this time is coming now. Nu är denna tiden. That that his glory will come over us. Som hans härlighet vill komma över oss. It's the question is about the people of God. Och spørsmålet är om Guds folk. The whole body of Christ. Hele Kristi legeme. Every member. Vart medlem. There is no layman. Layman. At they say, er there are saints. Legman, men at det er de hellige. At least we in Finland use that word like this to describe somebody who is not actually officially ministering to the Lord, but it's just like trying to do that or something like that. Vi har et sånt navn på det i Finland, at noen som egentlig ikke kanskje er kalt til det, men de går i disse tingene this for word, det. This word, layman. Layman, det yeah. Er... But there is not that word in the Bible at all. Men det er ikke et ord fra Bibelen i det hele tatt. There is only the word saints. Det er bare ordet de hellige. And it reads there that all the fivefold ministry gifts has been called to prepare the saints. Og det står at alle de femfoldige tjenestegavene er gitt for at alle de hellige skulle bli gjort i stand. That they will do the ministry. Slik at de kan tjenestegjøre. Halleluja! Halleluja! So there are the saints. You are the ones that God wants to do the ministry. Så det er de hellige, det er du og jeg, det er vi som skulle gå ut og gjøre Guds arbeid. He wants you to glorify him. Han vil at du skal herliggjøre you ham. You to go out and preach the gospel and heal the sick and cast out demons. At du skulle gå ut og helbrede de syke og kaste and ut use, de, and de, use all the gifts the Holy Spirit has given to you. Prophesy and speak in tongues and explanations and all these things. Words of wisdom, words of knowledge, everything. Profetere og be til helbrede og til å bruke kunnskapsord og visdomsord. Disse femfoldige tjenestegavene har blitt kalt To lift up the body of Christ. Till att lyfta upp Guds legeme. Every member of the body. Vart ett enste lem på legemet. This system that we have had in the churches. Och detta systemet som vi har haft i menigheterna has been the body of Christ has been almost fully neglected. Kristi legeme har nästan blivit helt försumt. And God has had enough of that. Och Gud har fått nog av det. Lord Jesus loves his body, every member. For Herren Jesus, han elsker hver og enkelt it's his body. Det er hans kropp. And he has not called these fivefold ministries to boast about themselves and who is the biggest. Og han har ikke kalt disse femfoldige tjenestegavene til å være, jeg er and størst, eller jeg er størst, that? Eller den er størst, eller for å skryte. We cannot choose ourselves to be some of these fivefold ministry gifts. Vi kan ikke velge oss selv til å være en av disse femfoldige tjenestegavene. Lord Jesus gave people to be apostles, prophets and all these ministries. Jesus Kristus var den som ga noen til å være apostler, noen you til å være profeter og så videre. Du kan ikke fortjene it's det. It's his choice. For det er hans valg. It's just he has chosen those people to minister his body. Han har valgt de folkene til å tjene sitt legeme. Yeah. Paul said that death is working in us so that life could work in you. One more time. Paul said that death is working in us so that life could work in you. Han sier at død har virket på oss for at livet kunne virke på dere. So we have been called to die actually to ourselves. Så vi har blivit kallade till att dö faktiskt från oss själva. Because God wants to bring life to his body, every member, every saint. Gud vill bringa liv till sin kropp,
hvert eneste lemme. Now is your time. Og nå det din tid. And I know the Lord has decided this for sure, that this time will come. Og jeg vet at Gud har bestemt dette helt sikkert for denne tiden. That the saints are not just called, you know, to sit there and listen. At de hellige ikke bare kalt for å sitte der og høre. And these fivefold ministries are not called to to think about themselves and what they will speak and all this. Og disse femfoldige tjenestegavene ikke kalt til å bare tenke på seg selv, tenke på seg selv eller tenke på hva skal jeg si, hva skal jeg gjøre, hva skal jeg. But to start see the body, the members. Men å begynne å se kroppen. And serve them. Legeme, alle lemmene på kroppen. To pray for them. For å tjene dem og be for dem. And to help, ask God to help see what gifts and callings they have. Og hjelpe dem å se hva slags gaver og kall de har fra Gud. Even there are in churches there are those who have been called also to these fivefold ministry gifts. Fordi det også folk I kirken som kalt til disse femfoldige tjenestegavene. So we should see and help everyone, encourage and prepare everyone to rise up in their callings. For vi skulle se det og oppmuntre disse menneskene and giftings. Til å få frem disse gavene. Because this end time we are living now, we have been called to go to all the world. Fordi I denne endetiden vi lever I nå, vi kalt til å dra ut I hele verden. We cannot wait, expect people to come to churches. Vi kan ikke sitte og vente I menigheten på at menneskene skal komme inn dit. A church is the place where these fivefold ministries prepare the body to go out to the world. Menigheten det stedet der hvor disse femfoldige tjenestegavene forbereder folk til å gå ut. And do the ministry there. Og tjene der ute. And also we have been called, you know, when we come together, like Perry said, we have being called to also minister to each other, to help each other. Og så som Priva var inne på her, at vi kalt til å tjeneste, gjøre for hverandre, tjene hverandre. So that also the members of the body are ministering to each other, that we all could be prepared. Slik at vi kan tjene hverandre, og at vi alle sammen kan bli forberedt. And there should be room and time in the church when the church is the body of Christ is gathering together. Og det skulle være rom I menigheten hvor Kristi legeme samles sammen. There should be room and time for everyone to, you know, to practice their gifts when we are together. Og det skulle være tid og rom I menigheten for at de skulle kunne praktisere disse gavene når vi so that sammen. They can then use them outside in the world. Sånn at de også kan bruke det på utsiden, altså I verden. How can we expect that the saints, when they go out, that they will be bold enough and teach, you know, and to help to minister in their giftings? Hvordan kan vi forvente at de hellige skal være frimodige og gå ut og gjøre dette her ute I verden? If they are never allowed in when we come together to use the gifts. Hvis de aldri blir tillatt å bruke gavene når vi kommer sammen. How can they go out and do all these things? Hvordan kan de da gå ut og gjøre alle disse tingene? So I think we really have to stop playing church. Jeg tror virkelig vi må slutte å leke kirke. We have to wake up. Vi nødt til å våkne. You know, we are really in this world. And God, Jesus is coming soon. Vi virkelig I denne verden, og Jesus kommer snart. You know, we have to do the business now. Vi nødt til å begynne å gjøre det. This is enough sitting down. Det nok med å sitte nede nå. No wonder people are not coming to the churches. Det ikke rart at folk ikke kommer til menigheten. I mean, it's no wonder. Det ikke rart. We need to do the real business what the Lord has told us to do. Vi trenger å ta det på alvor, det Gud har sagt at vi skal gjøre. Prepare every saint fully prepared to do their ministry. Og forberede alle hellige til å kunne gå ut og gjøre den tjeneste. Lord Jesus gave to everyone the talents. You have the talents, at least one. For Jesus ga til alle talenter. Du har I hvert fall ett talent. So we need to find out which are my talents. Så vi nødt til å finne ut hva mitt talent. And start doing. Og begynne å gjøre det. Because you know, once we are standing before the judgment seat of Christ. For når vi skal stå til doms for det alt vi har gjort. That's for the believers. Det også for troende når vi skal stå there, there for det. There we will be responsible about how we did business with the talents he gave to us. Der kommer vi til å stå til ansvar for hvordan vi brukte talentene våre. So that's what we are going to answer to him. Så det vi kommer til å måtte svare. How we have used the talents. For hvordan vi har brukt talentene. So we have to start using them. Så vi nødt til å begynne å bruke dem. And we have to, you know, have these fivefold ministry gifts. Vi nødt til å ha disse femfoldige tjenestegavene. Come together. Altså de kommer sammen. And prepare
prepare the body and see the work going on. Og at vi kan se at now is the begynner. Time for that. For nå tiden for det. Now God, he already have the remnant people now. Remnant. Han har allerede restfolket nå. Those who have been, you know, faithful all the time and received the new wine from De God all the time. De som har vært trofast hele tiden og hele tiden tatt imot ny vin. So God has been preparing us and now is the time for us. For Gud har forberedt oss og nå tiden and for it's oss. Time now we don't hold back anymore but we go with full force. Og det på tide at vi ikke holder tilbake yeah, lenger, now men it's no more time kraft. To hold back and be afraid or all these things. Det ikke tid lenger for å holde now tilbake eller være redd. Now we have to do the real business. Vi nødt til å mene alvor nå. Hallelujah. And now is the time for Europe. Og nå tiden for Europa. And you know, Nordic nations, we have a calling for Europe, an apostolic calling for Europe. Og de nordiske nasjonene, vi har et kall for Europa. That's why God is calling also prophets and apostles to come together in Norden, in Nordic nations. Det derfor Gud kaller sammen apostoliske til å komme sammen og I de nordiske nasjonene. That people would be, the saints would be prepared. Slik at de hellige kan bli forberedt. You know, Europe is no more Christian. Du vet, Europa ikke mer kristen. It's dead. I mean, we have to wake up. Vi nødt til å våkne nå. In Africa, there are 30 to 40% people, born again people in many African countries. I mange afrikanske land så det 30-40% mennesker som frelst. And we in Europe we have about approximately 1%. Og I Europa så har vi cirka 1%. And we call Europe Christian. Og vi kaller Europa kristen. But this is actually now the mission field is in Men Europe. Men dette faktisk misjonsmarken and, Europa. And we need even those from Africa to help us. Og vi trenger faktisk folk fra That's Afrika til å hjelpe oss. That's this way now, you know. Det faktisk So we have and God has been preparing us now we have to be bold enough to stand up. Fordi Gud han har forberedt oss og nå må vi være modige og reise oss. You know what we are doing in King's Ministries we are raising up God's army to cities in Europe. Og det vi gjør I King's Ministries å reise opp en armé for Europa. We saw that happened in Finland 415 cities came together with their flags. Vi så det I Finland at 450 byer kom sammen med sine flagg. Mobilized to pray for their city. De var mobiliserte for å be you know, for sin by. Jesus sent disciples before himself to all the cities he was going to vet, go. Jesus, når han var her på jorda, så sendte han ut disiplene sine and for å gå ut. And he's doing that in Europe now. For å gjøre disse tingene. Han gjør dette I Europa nå. In Denmark, already I think more than half of the cities has been mobilized to pray. Og jeg tror at I Danmark så mer enn halvparten av byene blitt also, mobilisert til in, å be. Also in Estonia, in Norway also this is going on slowly but it's coming. Island og I Norge så skjer det også sakte men det You need to pray for your city to prepare it for the visitation of the Lord. For byen din for å være forberedt til å motta besøk av Herren. I have been also in Poland there are also they are raising up to pray for their cities. Jeg har også vært I Polen og der reiser de også opp folk I byene sine for å be. I was just a week ago in Austria. Og jeg var for en uke siden I Østerrike. God is leading all this. He's mobilizing. Now I'm going to Ukraine and there is invitation to Romania and Albania. All this Gud, is... Jeg har vært på forskjellige steder og skal til både... Fått invitasjon til Romania og til... Ukraine, Romania, Albania. Ukraina og Romania og Albania. Yeah, Albania. So it's just God is wants us to prepare our nations in Europe. Så Gud han ønsker at vi skal forberede nasjonene våre I Europa. He wants to bring revival. Han ønsker å bringe vekkelse. But we need to Jesus was when Jesus was crying for Jerusalem. Når Jesus gråt over Jerusalem. Lucas tells what then happened. Så forteller Lukas hva som skjedde da. He went to the synagogue and you know threw the tables upside down and was furious. Han gikk inn I synagogen og han kastet bordene over ende og han var rasende. He rebuked the God's people for doing all the other things but not praying. Og han irettesatte dem for å gjøre alt mulig annet enn å be. And he said that Jerusalem didn't know the time of
his visitation. Og han sa at Jerusalem visste ikke tiden for han at han skulle komme. I think that if they had been praying in the synagogue. Og jeg tror at hvis de hadde bedt I synagogen. Jerusalem would have been known the time of the Lord's visitation. Så ville Jerusalem visst Herrens tid for at han skulle komme. So it's the same now also in our cities in Europe. Og slik det også I våre byer I Europa. His visitation is coming to Europe. Hans besøkelsestid kommer til Europa. And we need to pray for our cities. Og vi trenger å be for våre byer. So that they would know the time when he is coming, the time of revival. Slik at de kan vite den tiden når han kommer, den vekkelsestiden. So all the preparation is going on now. Så all forberedelse skjer nå. Now is the time that we have been waiting for. Nå den tiden som vi har ventet på. Now you have to rise up in your spirit. Nå må du reise deg I ånden. You have to believe this. Du må tro på dette. That now is your time. At nå din tid. Now is the time of the body of Christ. Nå Kristi legemes tid. And God is going to use you mightily. Og Gud han kommer til å bruke deg mektig. Before you know, before the all the judgments and the anger of God is going to come over the nations. Før Guds vrede skal komme over nasjonene. Before that he wants to glorify himself through his body. För det så önskar han att härliggöra sitt namn genom sitt legeme. And we will see as all these fivefold ministry gifts has been received each other. Och vi kommer till att se det när alla dessa fem tjänstegåvorna and prepare the body. Begynner å forberede. We will see also the miracles and the mighty works and all the power of the Holy Spirit. Da vil vi se disse helbredelsene, disse miraklene som Gud har forberedt for sitt legeme. So it's wonderful to be here this weekend. Så det vidunderlig å være her denne Together. Uken, denne helgen sammen. So let's every one of us, let's be bold. Så la oss alle sammen være frimodige. And really practice whatever gifts you have, you know, be bold during this time we are together. Vær frimodig, praktisk ser den gaven som du har fått. This time together is to help every one of us to be encouraged. Denne tiden vi har sammen nå for å hjelpe hver og enkelt en av oss til å være oppmuntret. Because God wants to encourage us. Fordi Gud ønsker He don't blame you for anything. Han skylder ikke på deg for noe. The enemy is blaming always. Det fienden som hele tiden kommer med beskyldninger. But God wants to help us. Men Gud ønsker å hjelpe oss. He wants to encourage you. Han ønsker å oppmuntre deg. He loves you. Han elsker deg. We are his here on, in the world. Vi hans. So surely he wants to show himself through each one of us. Her I denne verden, vi hans. Og so, han ønsker å vise. So we pray that this weekend would be a time for him. Så vi ber om at denne helgen skal være en tid for to ham. To prepare each one of us. At han skal forberede hver og enkelt en av oss. You know, we don't always really believe that the Holy Spirit is working in and through each one of us. Vi tror egentlig ikke alltid på at den hellige ånd jobber I og gjennom oss. We are sometimes so concentrated to ourselves. Noen ganger så vi bare så konsentrert og opptatt av oss selv. There are hills or there are valleys. Og det fjell og det daler. And those both are hindrances for the Holy Spirit to work through us. Og det, both are hindrances. Begge kan være hinder for at Herren jobber gjennom oss. Actually, we don't need to think anything about ourselves. For vi trenger ikke å tenke på oss selv på den måten I det hele tatt. Just make the way flat. Bare gjør veien rett. You know, for him to show up. Så att han kan få lov till att dyka upp. Who cares about me or you? Vem är det som bryr sig om mig eller dig? Only the Lord. Det är bara Herren som gör det. Only he cares for you. Bara han bryr sig om dig. No one actually, who cares? It's good if we think who cares. Det är faktiskt bra hvis vi tänker vem bryr sig. So that we just can just relax. Så att vi kan begynne å slappe av. And believe. Og begynne å tro. That he is in us. At han I oss. And wants and will work through us. Og at han har og at han vil jobbe gjennom oss. We don't need to think about ourselves. Vi trenger ikke å tenke på oss you selv. You know the 10 spies Moses sent to spy the promised land. Det var 10 spioner Moses sendte for å spionere på løfteslandet. They said we cannot go there because we are just like grasshoppers, we are nothing. Og de sa nei, vi kan ikke gå dit fordi vi akkurat som gresshopper, vi ingenting.
But Joshua and Caleb said, yes, we will go because our mighty God is going to give it to us. Men Joshua og Caleb sa, ja, vi skal gå dit fordi at Gud skal gi oss dette landet. You know, they didn't think about themselves. De tenkte ikke på seg selv. They thought about God. De tenkte på Gud. But the ten thought about themselves. Men de andre, de tenkte på seg selv. And they were too afraid to go. Og de ble for redde til å kunne gå. So we don't need to think about ourselves. Så vi trenger ikke å tenke på oss selv. Bare glem. Forget yourself. Hallelujah. Let's forget ourselves. Hallelujah. Let's be delivered from ourselves. And believe that because when we got born again, the Holy Spirit came united with our spirit. Fordi når vi ble født på nytt, så kom den hellige ånd og ble ett med vår ånd. He is one with your spirit. Han ett med din ånd. So he is working in and through you. Så han arbeider gjennom og I deg. Believe, you know, sometimes you feel something and you think, oh, this is just my own thoughts. Og noen ganger så føler du og opplever ting og så tenker du, nei, dette bare mine egne tanker. But it can be the Holy Spirit speaking to you. Men det kan være den hellige ånd som taler til deg. Dare to release, dare to try, dare to learn. Tør å lære, tør å prøve, tør å gjøre disse tingene. And we need to be so merciful to each other with each other. Og vi trenger å være så nådefulle med hverandre. That we can dare to practice. At vi kan tørre å prøve og praktisere. We cannot judge each other and you cannot judge yourself too. Du må ikke dømme de andre og ikke dømme deg selv heller. If you cannot do it the first time. Hvis du ikke klarer det første gangen. We need to give time and grace to learn together. Vi nødt til å gi tid og vi nødt til å gi hverandre nåde til å kunne trenes opp. Da kan vi so være forberedt. So believe that Holy Spirit is working through you. Så tro at den hellige ånd jobber gjennom deg. The Bible is saying that you are not in need of anybody's teaching. Bibelen sier at du har egentlig ikke behov for noen undervisning. Concerning how and what you should do. Om hva eller hvordan du skal gjøre ting. But the anointing that is in you. Men den salvelsen som inni deg. We'll teach you in everything. Vi lærer deg I alt. So we need to learn to recognize and to know the anointing, the Holy Spirit, how he is working in you. For vi nødt til å lære og kjenne den salvelsen som jobber igjennom oss. And the Bible is saying that if we start, you know, obeying somebody, we will be servant to that one. Og det står I Bibelen at når vi begynner å adlyde noen, så har vi blitt tjenere for de vi adlyder. When you start obeying the Holy Spirit, og når du begynner å lyde, beginning in small things, og du begynner I det lille, then you will become his servant. Da blir du hans tjener. Paul said that he counted everything rubbish. Paulus sa at han så på alt som søppel. In order to win Christ to himself. For at han kunne vinne Kristus til seg selv. So we want to give more room to Christ in us. Så vi vil gi mer rom for Kristus inni oss. We want to learn to know the Holy Spirit in us, in you. Vi ønsker å lære å kjenne den hellige ånd I oss, I deg, fordi han I deg. And he is your teacher. Og han din lærer. He wants to teach you. Han ønsker å lære deg. How he is leading. Hvordan han leder. And the more you obey. Og jo mer du lyder, the more you can do. Mer kan du gjøre. He can lead you in more things. Han kan lede deg enda flere ting da. You know, I was so shy always, so, you know, not daring much, and now I'm going in Europe, you know, raising up God's army. Så var jeg så genert, og nå reiser jeg rundt omkring og reiser opp mennesker. Jeg ville aldri trodd på det hvis noen you know, hadde sagt God det til meg. You know, God is taking somebody who is nothing in the eyes of the world. Fordi Gud han tar noe som ingenting I verden. Even in the eyes of ourselves. Selv I våre egne øyne. Maybe ingenting. You are thinking it's not meant for you. Kanskje du tenker at det ikke ment for deg. Gideon said that when God told him to deliver Israel. Gideon sa dette når Gud kalte han til å fri ut Israel. Han sa, hvem jeg? God said, well, go in this your power. Og Gud sier til han at, vel, gå så sterk som du
That's a good power when you think you are nothing. Og det en god kraft når du tenker at du ingenting. Then his power can be strong in you. For da kan hans kraft være sterk I deg. We just need to believe. Vi bare trenger å tro. That he loves you. At han elsker deg. He has called you. Han har kalt deg. He has given talents to you. Han har gitt deg talenter. He wants to glorify his name in you. Han ønsker å herliggjøre sitt navn gjennom deg. He wants to see his glory over you. Han ønsker å se sin herlighet over deg. He wants to work through you. Han ønsker å jobbe gjennom His Holy Spirit is in you. Hans hellige ånd His I deg. His giftings and anointing, everything. Hans talenter, hans salvelse, alt. So now we just need to rise up and believe that. Så nå må vi bare reise oss og tro doing. Det. Og begynne and å gjøre det. And we will start doing now here this weekend. Og vi skal begynne å gjøre Everyone det her denne helgen. Alle sammen, hver og enkelt start using their gifts. Vi må begynne å bruke gavene våre. Praise the Lord. Halleluja. And we will see mighty things. His army rising up in Norden. Og det mektige ting han reiser Halleluja. Opp I Norden. Halleluja. Mektig er med. Halleluja. By the way, the same happened with me. Forresten så skjedde what happened det samme med Per Ivar. When we had this Nordic Apostolic Prophetic Conference in Helsinki, når vi hadde Nordisk Apostolisk Konferanse I Helsinki for to år siden. I was also speaking Finnish there. Så snakket jeg finsk der. And we had a translator speaking English. Og vi hadde en oversetter som snakket på engelsk. I started to speak English. Og det skjedde all the time. The translator was not knowing what to do. It's strange, you know. I mean, what's happening, Per Ivar? God is preparing us to go to Europe. Gud forbereder oss ut I Europa. I'm sorry, but they don't understand Norwegian there. Jeg beklager, men de forstår ikke norsk der. And they don't understand Finnish there. Og de forstår ikke finsk der heller. So we are just automatically... Så vi må bare, rett og slett, starting to speak English. Snakke engelsk. Praise God. Halleluja. Halleluja. Oh, I enjoy being here with you. I'm expecting God to show up strongly. Og jeg så glad for å være her sammen med dere. Jeg forventer at Gud skal komme hit. I will share a little bit tomorrow about the time God has shown to me about this time, what we are living. Jeg skal dele litt mer I morgen hva Gud har delt med meg for denne this tiden. This is great. Halleluja. This is so great. Halleluja. Dette fantastisk. Let's praise the Lord. Halleluja. La oss prise Herren. Amen. Halleluja. Amen. Praise God. Halleluja. I think this is what I wanted to share tonight. Dette det jeg ville dele I kveld. Halleluja. I'm enjoying being here with jeg liker å være you. Her sammen med dere. It's so wonderful to... Det så det veldig fint. Isn't it? Det ikke bra? It's very nice. Det ikke Pavey fantastisk? Isn't Pavey wonderful? Kvinne av Gud. Hun tok veldig godt imot meg når jeg var der I... det var I november vi var sammen I Helsinki. She received me Så derfor må dere ta godt and imot now you have to receive her. And I have a victory report concerning what we had. We were facing really resistance in Finland. Jeg har en seiersrapport å komme med også for at vi hadde virkelig Especially motstand that time I Finland. When we were together like this, apostolic Spesielt når vi hadde sånne samlinger som dette. Was it October or November? November. I november. And we faced so much resistance for this apostolic prophetic calling to be received in Finland. Det var så mye motstand mot å ta imot den apostoliske konferansen. You know, I have written a book about fivefold ministry and the church. Jeg har skrevet en bok om de femfoldige tjenestene. I have with me some, if you want to buy 15 euros tomorrow in English. Og jeg har med meg også, så dere kan kjøpe I morgen. But that book was really like not wanted to receive. Men den boka var det veldig motstand på å motta I Finland. But now, you know, I think that was a deep, deep valley in last November because we really were facing that resistance in the spirit. But now it's happening. Men nå har det begynt å bli mottatt etter denne konferansen I november. Yeah, there are now starting to be in some good new churches, the seminars and conferences about the fivefold ministry gifts. Nå begynner de å ha konferanser også om disse femfoldige tjenestegavene. And also I'm writing to a magazine, Christian magazine, an article about those. Og jeg skriver også I et kristen magasin om dette. So dette skjer, halleluja! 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 Amen! Halleluja!
Jeg tror vi skal bare si litt sånn kort informasjon, så nå kan livesendingen gå ut, så vi takker dere som har vært med og sett I kveld. So now it will be some practical information, and we thank you that have been watching by streaming. Takk for I kveld.